Her på Vil vite så har vi noe som kan få fly til å gå rundt ved hjelp av lys. For å kunne klare det så trenger vi noe som heter solceller. Og de er oppe i platene. Når man lyser på solcellene, så vil solcellene lage strøm. Det kaller vi for elektrisk energi. Den elektriske energien vil så gå i ledninger bort til propellen på flyet, som begynner å gå rundt. Når propellen går rundt, så vil flyet begynne å bevege på seg, og vi sier da at flyet har fått bevegelsesenergi. Hvis du lyser dobbelt så mye lys opp på solcellene, så vil du lage enda mer strøm, og flyet går fortere rundt.